Takk, president. Kommunene utgjør selve grunnmuren i lokaldemokratiet ved at kommunene utgjør fundamentet for folkestyret og representerer nærhet, tilhørighet og mulighet til innflytelse for befolkningen. Enkeltmennesker og lokalsamfunn skal ha stor frihet til å ta beslutninger som gjelder deg selv. Det lokale folkestyret sikrer nærhet mellom folkevalgte og folk og bidrar til medbestemmelse, frihet og tilhørighet. Kommunene utgjør selve grunnmuren for det lokale folkestyret og representerer nærhet, tilhørighet, trygghet og mulighet for innflytelse. President, Høyre ønsker å belønne verdiskaping og næringsutvikling. Det er derfor vi ønsker å gi kommunene en andel av selskapsskatten og la kommunene beholde halvparten av egne skatteinntekter, som de gjorde under regjeringen Bondevik II. Dette må ledsages av andre endringer i inntektssystemet, slik at den får en balansert og god utvikling i Kommune-Norge. Da kommunene ble fratatt inntekter fra selskapsskatten, mistet de et viktig insentiv til lokal næringsutvikling og verdiskaping. Høyre vil derfor la kommunene beholde en større del av egne inntekter gjennom selskapsskatten, da de vil bidra til vekst og velferd i lokalsamfunnet. Dette har Høyre foreslått så lenge den rød-grønne regjeringen har sittet. I år har tydeligvis propagandamaskineriet våknet i regjeringskvartalet. Først gjennom statssekretær Sandbakken, og nå senest Aps kommunaltalsperson Olsen, som har hentet frem slegga for å gå løs på virkningene av våre forslag. Realiteten er at det nå er gjort så mange og store endringer i inntektssystemet siden 2005, at det er totalt useriøst å sammenligne tall for 2011, eller 2012 og 2025, som Kommunaldepartementet har gjort. Det innrømmer også Kommunaldepartementet selv, sitat. På grunn av endringene i perioden er det ikke mulig å sammenligne utgiftsutjevningen i 2012 med utgiftsutjevningen i 2005, og en fullstendig beregning av utslagene av alle endringer i perioden 2005 til 2012 er det derfor ikke mulig å lage, men basert på noen forutsetning har departementet laget et anslag på virkningene for den enkelte kommune. Sitat Liv Signe Navarsete i svarbrev til Høyre ved Bent Høie 4.6.2012. 3 uker etter at departementet hadde brukt sitt framleggelse av kommuneproposisjonen til å angripe Høyres opplegg. 3 uker etter, når vi spurte, da offentliggjorde departementet tallene, ellers så var det nok ment for internt bruk. Høyre vil stimulere til næringsutvikling og verdiskaping. Vi ønsker et inntektssystem som legger vekt på å skape, og vil snu kursen fra dagens kurs, hvor stadig mer trekkes inn i statskassa, for så å deles ut etter de rød-grønnes forgodtbefinnende. Regjeringen sier at det økonomiske opplegget vil medføre 4,75 til 5 milliarder kroner mer i frie inntekter for kommunene neste år. Samtidig vet vi at det nå er en historisk vekst i folketallet, noe som gjør at de demografiske merutgiftene blir på om lag 3,5 milliarder kroner neste år. Og det baserer seg da på SSBs middelprognose for folketallsvekst for 2013. Dersom folketallet vekst like mye som nå, det er jo en historisk vekst i folketallet, vil det ikke bli mange ekstra kroner å rutte med neste år. Det blir med andre ord ikke noe voldsomt løft i kommuneøkonomien. Desto viktigere blir det å gi kommunene større frihet. Kommunesektoren har et selvstendig ansvar overfor sine innbyggere for å løse grunnleggende oppgaver ved å yte tjenester, drive samfunnsutvikling, utøve myndighet og være en lokalpolitisk institusjon. Samtidig har staten et ansvar for å tilby kommunesektoren de rette forutsetninger for at oppgavene kan løses til det beste for innbyggerne. Norge står overfor en rekke velferdsutfordringer som berører kommunene både direkte og indirekte. Kommunene blir bundet av økningen i individuelle rettigheter på stadig flere områder. Kommunene blir også direkte berørt av blant annet aldringen i befolkningen gjennom et økt behov for kommunale tjenester på dette området. Dette vil være krevende for kommunene, ikke minst økonomisk. Det sentrale spørsmålet i dag er om kommunesektorens evne til å løse sine oppgaver til det beste for innbyggerne styrkes best gjennom sterkere statlig styring, eller gjennom et sterkere kommunalt selvstyre og større likeverdighet mellom kommune og stat. Under dagens regjering har kommuner og fylkeskommuner fått stadig flere lovpålagte oppgaver uten at finansieringen følger med. Dette medfører at kommunene må kutte i sine øvrige ansvarsområder. Frihetsbehovet for Kommune-Norge innebærer også frihet fra underfinansierte reformer.
Regjeringen tror på mange måter kommunens frihet gjennom manglende finansiering og løfter som stiller lokalpolitikere i utfordrende situasjoner, fordi de ikke er i stand til å levere det som forventes av dem. Friheten til å kunne prioritere i tråd med lokalpolitiske ønsker har dermed blitt svekket. Den viktigste friheten for kommunene er likevel frihet til å gi gode nok tjenester og frihet til lokal tilpasning. Det som truer denne friheten er først og fremst at det ikke er ressurser til å utvikle og vedlikeholde kompetansebaserte, stabile, lokalt tilpassede tjenester på de områdene som vurderes som de mest sentrale: skole, helse og omsorg. Staten overfører stadig flere oppgaver til kommunene, gjerne ledsaget av en sterk rettighetslovgivning. Kommunene opplever en økende ubalanse mellom pålagte oppgaver, forventninger og den økonomiske handlingsrommet de faktisk har. Dette reduserer de lokale folkevalgtes makt og gjør dem til administratorer av statlig politikk. Samtidig har statlige myndigheter en omfattende rett til innsigelse og styring over kommunal planlegging. Dette fører til at forvaltningsorgan i mange tilfeller overprøver folkevalgte, noe som etter Høyres mening er et demokratisk problem. Vi vil sørge for mer makt til kommunalt folkevalgte og mindre makt til statlige myndigheter. Det kommunale selvstyret står i dag rettslig svakt, og det uthules stadig mer gjennom statlig styring og kontroll. Ansvaret for den politikken som utøves lokalt blir dermed mer uklart. Forholdet mellom stat og kommune i en velferdsstat med sterke sentralistiske trekk, men samtidig med en tradisjon for lokalt selvstyre, er spenningsfylt. Rettspraksis spiller en svært beskjeden rolle i kommunalretten i Norge. Delvis til erstatning for dette står praksis i statsforvaltningen sentralt. En åpenbar fordel med dette kan være bedre ivaretagelse av hensyn til rettssikkerhet og likhet på tvers av kommunegrensene. I relasjon til det lokale selvstyret og kommunenes handlingsrom er den største ulempen at statsforvaltningen lett blir den dominerende kilden til gjeldende rett av betydning for kommuner og fylker. Dette gjelder selv på områder der staten og kommunene kan ha motsatte interesser. Dagens ordning for løsning av tvister mellom stat og kommune er ikke tilfredsstillende. Problem oppstår når fylkesmannen skal opptre som dommer, som ikke bare følger regelverket, men selv utøver politisk preget skjønn. Jeg viser derfor til Høyres forslag, Dokument 8:32, om å innføre et tvisteløsningsorgan mellom stat og kommune. Dagens organisering av Kommune-Norge hindrer mange kommuner i å kunne løse oppgaver på best mulig måte for innbyggerne. Høyre ser derfor behov for en omfattende oppgave- og kommunereform som sikrer lokalsamfunn mer frihet og større ansvar for å skape bedre tjenester og mer robuste kommuner. Kommunene bør ha den nødvendige friheten til å legge til rette for vekst og velstandsøkning, og vi tar avstand fra de delene av regjeringens politikk som går ut på å hindre utvikling og økonomisk vekst. Høyre har sett fordelene av konkurranse på en rekke områder, og ser et stort potensial for konkurranseutsetting av kommunale tjenester, og at kommunene på samme måte konkurrerer om å tiltrekke næringsliv og dyktige samfunnsborgere. En forenkling fra dagens system til en tonivåmodell med kun stat og kommune vil bidra til effektivisering. Lovfesting av samkommunemodellen anser Høyre som et steg i gal retning. Utover kvalitetskommuneprogrammet har regjeringens arbeid med fornying i kommunesektoren stoppet opp. Kommunene er nå inne i et tøft arbeid med omstilling og effektivisering for å få utgiftene i samsvar med inntektsnivået. Hvis ikke kommunene i dette arbeidet får mulighet til å omstille og effektivisere for å få mer igjen for pengene, blir konsekvensene reduksjoner i tjenestetilbudet og redusert kvalitet, parallelt med økte forventninger som følge av regjeringspolitikk. Høyre har som utgangspunkt at vi gir kommunene de samme rammene som regjeringen. Vi har ikke hverken gitt mer eller mindre, og dermed så svartmaler vi heller ikke situasjonen. Men det som er vårt utgangspunkt, når regjeringen ønsker styring, når regjeringen ønsker å trekke alle skattemidlene inn i statskassa for så å dele dem ut igjen, så ønsker vi at kommunene skal beholde mer av det som skapes i egen kommune. Det er ingen urimelighet. Så har regjeringspartiene, særlig Arbeiderpartiet nå, bestemt seg for at det blir veldig usosialt med den omfordelingen som det legges opp til. Ja, det forutsetter jo at en ikke gjør noen andre endringer. Men det svarer jo departementet selv, at det er gjort så mange endringer i inntektssystemet siden 2005, at det blir umulig å sammenligne. Jeg kan forsikre om at hvis det skulle bli et skifte neste år, så vil kommunene oppleve en stabil, god inntektsutvikling, der verdiskaping, der etablering av arbeidsplasser
blir prioritert og vektlagt på en annen måte under dagens regjering. Vi vil gi kommunene større frihet og begrense den statlige innblandingen. Det blir replikkordskifte begrenset til 3 replikker, og første replikant representanten Ingalill Olsen. Deretter Aksel Hagen. Olsen, vær så god. President, Høyre ønsker å fordele penger til norske kommuner på en annen måte enn det regjeringspartiet ønsker. Og når Høyre bruker begrep som at kommunene får beholde mer av egne skatteinntekter og beholde selskapsskatten, gir man inntrykk av at alle kommuner vil få høyere inntekter. Sånn er det naturligvis ikke. Høyre vil ta penger fra kommuner med lave skatteinntekter og gi til kommuner med høye skatteinntekter. Og det berører svært mange kommuner. Det betyr kutt i velferd. Legg merke til at Høyres Helleland nå prøver å vri seg unna konsekvensen av egen politikk. Er ikke Høyre bekymret for at nesten 9 av 10 kommuner får mindre penger med Høyres inntektssystem? Eller vil Høyre påstå at deres opplegg ikke vil omfordele inntektene til kommunene? Og hvorfor gjør dere det da? Trond Helleland, vær så god. President, det høres ut som det at kommunene må gi fra seg skatteinntekter til staten, at det nærmest er et ran. Det er jo staten som på en måte trekker kommunens inntekter inn og så omfordeler. Ingalill Olsen sa i sitt innlegg at kommunene i Buskerud ville tape i nedre del av Buskerud ville tape. Da tok hun ikke med de kommunene som ville tjene på vårt opplegg. Og dette baserer seg da på et regnestykke som er umulig, ifølge kommunalministeren. Hvis du hadde tatt med Drammen og Lier i den sammenligningen, så ville kommunene i nedre Buskerud sitte igjen med en pluss på 5 millioner kroner neste år. Så dette blir for enkelt. Og når jeg da i tillegg brukte store deler av mitt innlegg på å si at vi vil også gjøre andre endringer i inntektssystemet, som ikke vil medføre at det blir en brå omveltning, slik som Kommunaldepartementet ved Sandbakken og Ingalill Olsen nå har lagt opp til, så tror jeg ikke kommunene har noen ting å frykte. De som har noe å frykte, det er de som er motstandere av verdiskaping og lokal velferdsutvikling. Neste replikant representanten Aksel Hagen, og deretter Heidi Greni. Hagen, vær så god. President, Høyre gjør det som mine opposisjonspartier gjør, dels i egne merknader og dels sammen med andre skrive ut liksom den misnøye og kritikk som å skrive ut om tingenes tilstand i sektoren. Samtidig så gjør Høyre noe som ikke alle opposisjonspartier gjør, sier nemlig at de vil ikke bruke mer penger på dette området her enn det regjeringen har lagt til, og det være Høyre for det. Men da er spørsmålet knyttet til at Høyre sier samtidig at det er mange statlige reformer som er underfinansiert. Altså, underforstått, her burde det ha vært mer penger som førte med reformene. Men ut fra det jeg da sa innledningsvis, så er det vel slik at da er det vel noen reformer her som staten ikke skulle ha sett i verk da, sammen med Kommune-Norge. Og hvilke reformer er i tilfelle det? Trond Helleland, vær så god. President, det er ikke sånn at vi ikke ville satt i verk enkelte reformer, men som jeg sier i mitt innlegg også, vi ville gjort ting på en annen måte. Og det mest nærliggende eksempelet på det er jo Samhandlingsreformen. Der en samlet opposisjon i dette storting sa at her må vi gå frem på en annen måte. Vi må først bygge opp tilbudet lokalt, så må vi overføre ansvaret gradvis. Nå ser vi det motsatte. Reformen er innført fullt ut. For noen kommuner går det bra, men andre kommuner melder om at det har store problemer med utskrivningsklare pasienter, og at dette blir en byrde for kommunene. Så det er noe med tilnærmingen til hvordan man skal gå løs på reformer. Vi ønsker at reformene skal være gjennomkalkulert, beregnet med hjelp av KS. Men vi ønsker også at kommunene skal være i stand til å håndtere dette. Og Samhandlingsreformen er jo et eksempel på en reform som noen plasser går bra, andre plasser ikke går bra. Da ville vi gitt det lokale ansvaret ned til kommunene, sånn at de kunne iverksatt når de var klare til å gå. Siste replikken i denne runden går til Heidi Greni. Greni, vær så god. President. Som Helleland avsluttet innlegget sitt med, hvis de kommer til makta, så vil de gi kommunene større frihet og begrense den statlige innblandingen.
De vil at den kommunale selvråderetten skal styrkes, de vil ha mindre statlig styring, begrense muligheter til statlige innsigelser, styrke lokaldemokratiet osv. De prøver å gi inntrykk av at de har stor tro på lokalpolitikerne. De blir nesten villedet til å tro at de deler mitt syn på at lokalkunnskap er viktig, og at vettet er jevnt fordelt her i landet. Samtidig så er de eneste partiet i komiteen som ikke tar utgangspunkt i at kommunesammenslåing skal være frivillig. Hvorfor er det slik at kommunepolitikere som er kompetente til å styre kommuneøkonomien, best til å styre arealpolitikken, uten innblanding fra staten, samtidig er komplett inkompetent når det gjelder spørsmål om kommunestruktur? Trond Helleland, vær så god. President, det var en veldig flott opplisting representanten Greni hadde i begynnelsen av sitt innlegg. Og på alle de områdene hun der listet opp, så tror jeg at Senterpartiet føler at de sitter i feil regjering. Det er jo ikke sånn at denne regjeringen har lagt opp til større kommunal handlefrihet. Vi hadde en melding akkurat til behandling, stat, kommune, statlig styring og så videre, der regjeringen ikke kom med et eneste forslag av betydning. Det var det samme gamle, og det er jo fordi at Senterpartiet blir stoppet i sitt ønske om større kommunal handlefrihet. Så hvis regjeringspartiet og Senterpartiet kunne innfridd på noen av disse områdene om større lokal handlefrihet, så skulle vi sikkert blitt enige om en måte å organisere en kommunereform på, for det er det Høyre ønsker. Vi har sagt at vi ønsker en kommunereform der du tar utgangspunkt i hvilke oppgaver skal kommunene løse, og ha med den hensiktsmessige kommunestrukturen for at dette skal løses. Vi har ikke sagt at vi skal bruke tvang, men vi har sagt at Stortinget også må ha et ord med i dette laget.